God dag. Mitt navn er Tanna Jeraker, og jeg jobber for Borgund stavkirke. Borgund stavkirke er Norges mest kjente stavkirke. Den er bygd i 1180, og det er folk fra hele verden som kommer og besøker kirken vår, fordi den er mest autentisk. Borgund har kjent veldig lite endringer, og det er det som gjør kirken spesiell. Dere er nå i en liten bygd som heter Borgund, som ligger ved Sognefjorden, et av Norges flotteste naturområder. Og hvert år har vi ca. 35 000 besøkende som er innom kirken vår. I tillegg til det så har vi et besøkssenter der veldig, veldig mange folk kommer innom, som vil kunne ta bilder og se på kirken. Området her er et historisk veldig kjent område, der det per i dag er mange flotte vandreveger, så vi liker godt at folk kommer hit og besøker kirken og går en tur etterpå og nyter den flotte naturen vår. Når dere nå ser Borgund bak meg, så ser de at kirken er svart, og det er tjære, trekjære, og siden denne kirken er bygd har de hatt tjære på bygningen. Det er det som har vernet han, i tillegg til at han står på en steinmur. Så bygningen er veldig gammel, men i veldig god stand. Materialet Borgund er bygd er fura, godt fura, malmfura, og det er ingenting som sier at kirken kan kanskje stå 800 år til. Jeg tror ikke i dag vi kunne ha maktet det og bygd en trebygning av fura som hadde stått såpass lenge. Dere ser også bak meg symbolene. Dere ser korset, det var den nye kristendommen som kom til Norge, og dragene som kan tilskrives både kristendom og det gamle norske mytologien.